riktigt ta sig ner i... Här kommer du se med det! Jeg skal love deg, han har spist bagetter i lunsjen, for dette her går ordentlig fort. Får vi se da, han kutter maksimalt, og der, han nå kjører han på grensa, Sebastian Årsi. Her kommer han! Nordmannen, med en lappe! Ja, hvis ikke han blir verdensmester noen gang, da skjønner jeg ingen verdens ting. Se på den innsatsen og ha med seg kameraten Anders Jæger som kartleser. Og da tittar vi på tiden, 9.00,6. Går ut der. Någon. Nu vill alltså ta sig ner till serviceplatsen. Det gikk jo fortfarande fortere når vi kom hit med golfen din i dag, da. Det foreskrevet det, jo. Oh, ja. Det ser ut å være like skadet som den der, da. Her til serviceplassen. Ut i svingen der, Mats! Ja, legger den kanskje et lite sekund. Men det går av. Med om ikke livet som innsats, så er det ikke langt unna. De absolutt beste førerne, kanskje var det nye Mathias Ekstrøm. Han kjører jo fort uansett hva han setter seg inn i. Johan Kristoffersson og Patrick Bart sa det, han den beste føreren han noen gang hadde sittet på med. Det sier ingen litt i gang. Sluttiden her, kanskje ikke kan vente seg riktig. Det er kjempe bra for Danny! Jeg blir lykkelig å se på deg, jeg blir lykkelig, Jakob! Då jämför vi med Oshier 8.31, Mikkelsen 8.33. Nej, förlåt, i måltiden ska vi ha 9.00 för Oshier. Och 9.03 för Mikkelsen. Tiden har slår og kanskje ikke det. For kommer inn i Ja, kommer ikke like brutalt som Årsier. Spørs om det er litt lite pigger igjen i de hjula der nå. Men nå er dagen ferdig om bare noen meter på Åtte Tanak. Går i mål der. Vært det. For kommer inn i arena. Ja, Fredrik Dobil. Han var jo både på pallen i junior-VM i fjor og i rallycross 1. Det er ingen som har klart før. Her kommer Veiby! Efter. Och Anders Grøndahl på tredje plats. Här kommer Sander Korn och James Morgan. Kjører den här D-Max-serien då. Och så har han problem uppe i den vänstra.
ledningen. Klarer ikke å avslutte. Jan Karl Brynesen. 9.33, det blir hårdt. Han ikke mindre enn prins I Abu Dhabi. Men han gjør jo mye som ingen andre gjør. Åh, det skulle jeg nesten ikke sagt, for det kanskje ikke jeg skal si det mer, ja. Åh. Småstein spruter på skistadion. Får vi se om han klarer den svingen. Han kommer langt ut, men det går greit. Egentlig ganske pent kjørt. Men faren til Anders, han var med og vant for team her I 1975 med Blomqvist og Per Eklund. Åh, Anders Grøndal, han nesten opp på podiet og snurrer. Nei, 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 Anders. Åh, panikk. Åh, nei, nå. Nå Her kommer han! Se venstre, venstre, framskjermen litt utlagt, så han nok gasset litt ordentlig her. Craig Breen som har sagt, hadde riktig bra splittid, men som nu har tappat lite grann på de allra snabbaste, det har hänt något litet där på vägen. Och han har det travelt! Ta vi en av Bondus, bästa din då! Hon ska vara med! Kör, kör, kör! 9.17,8! 9.17,8! Herre min hatt! Det blir jemt, det blir jemt, det blir jemt! Nå får vi se da! Hvordan han klarer å ta den nære berømte venstresvingen her borte! Og der begynner det å bli åpløst, det Odlatt, det vanskelig stor! Nå får vi se da! Evet! Sluttiden for Evans 9 og 20! Khalid Al-Qasimi! Han ikke mindre enn prins I Abu Dhabi!